Hei og velkommen til Vexa Tarot. Dagens video så skal vi trekke tre kort fra Vexas Advice. Det mine hjemmelagde affirmasjonskort. Brutte løfter, mistillit, svik, utroskap, misledende. Høre, I miss you. Jeg har ikke peil. Slutt med unnskyldninger. Det på tide å si farvel. Steng en dør og vær klar for ny. For at en ny dør åpnes. Ja. Da det på tide å kutte vekk. Sette grenser og kutte vekk det som ikke tjener deg mer. Tilgivelse. Jeg håper at du kan tilgi meg. Du fortjener bedre. Håper at vi en dag kan ta en prat. Jeg får hjelp. Og bunnkortet. I love you. I can't stop thinking about you. Du vet hvem jeg fra tidligere liv. Jeg føler også at det kan være dette livet, altså. Jeg elsker deg, jeg kan ikke slutte å tenke på det. Jeg klarer ikke å slutte å tenke på det. Ja. Ok, da takker jeg for titten. Så håper jeg at vi ses igjen med neste video. Ciao!